Backpack reload er et trikk som gjør at du kan reloade våpen mens du bruker et annet. Det utføres på å trykke to ganger på reload, og så bytte våpen. Og så kan du bare vente på at våpen er reloadet. Når du hører lyden av reloaden er ferdig, så er våpen reloadet. Å dempe landinger er et annet veldig brukbart triks. Det er veldig viktig, som du ser her, så dempes ikke landingen, og da mister du skjoldet. Nå skal du få se det samme opp igjen, med demping. Du ser at med demping så mistes ikke skjoldet i hele tatt, og du får heller ikke den fryseffekten da, som gjør at det skal skille. Dobbeltslag gir massivt med skade, er ganske enkle å utføre, men vanskelig å perfeksjonere. Du utfører et dobbeltslag ved å trykke slå, granatknapp, slå. Ved å time det riktig kan du få ekstremt raske dobbeltslag og drepe fort. Slik som her, hvor jeg dreper en oversikt på bare et par sekunder ved hjelp av dobbeltslag. Et hoppende dobbeltslag på en person uten oversikt vil drepe, slik som du ser i dette klippet. Det finnes mange forskjellige granathopp som kan være brukbare i games. Det er om å bare prøve seg fram og finne noen du kan bruke i spill. Her er et eksempel. Du kan bli fortere synlig ved å bytte til f.eks. assault rifle etter du har tatt den i stedet. Det er viktig at du må skyte et skudd først. Det raskeste våpenet for å bli synlig er assault rifle, og som du ser er pistol veldig treig. Hagla er også god å bruke her. Det er en ekstrem mengde granattriks til Halo 1. Her er et par gode eksempler på hva du kan gjøre med granater hvis du har enten lært dem eller sett dem, eller finne ut litt selv. Hovedtipset her er å eksperimentere litt, eller gå og lete på diverse fora for å prøve å finne nitroer med all granater. Spør gjerne på vårt forum, og så skal jeg være behjelpelig med å få tak i filmer som viser forskjellige ting. Her har du et veldig mye brukt trikk som først ble oppdaget eller utført av The Ogres i en 2-on-2-turnering. Dette er en av mange måter å sprenge til seg både sniper og power-up på dette mappet. Og som du ser, får du ned sniperen fra en meget skummel posisjon der oppe til en veldig trygg posisjon bak blåba. Sprenger synligheten på Damnation er også veldig typisk for turneringsspill og blir veldig mye brukt. Det finnes sikkert 100 måter å gjøre dette på, men dette her er kanskje den tryggeste og den greiste. En annen måte er også fra inni dette hjørnet, men det er litt vanskelig å få det til, fordi det er snakk om millimeterpresisjon for å treffe riktig.